Den verdensberømte Edvard Munch, som utfordret det tradisjonelle og eksperimenterte med ulike medier og teknikker. Som hadde litterære ambisjoner og laget satiriske illustrasjoner som viste hans skarpe humor, og som var så glad i dyr at han til og med tok med seg en av sine mange hunder på kino. En mann med et brennende temperament, opptatt av menneskelig lidenskap og sorg. Han elsket også sport og teknologiske apparater, og var en foregangsmann for selfie-konseptet. Edvard var mye syk som barn, nesten på randen av døden. Isolert på grunn av sykdom, fant han trøst i tegning. Hans tante, Karen, en av hans viktigste støttespillere, trådte inn etter at Munchs mor døde av tuberkulose, og oppmuntret ham til å satse på en karriere innen kunst. Den unge Edvard ble inspirert av sine omgivelser. Interiør fra familiens ulike hjem, portretter og kopier av andre kunstneres verk. 17 år gammel skriver han ned sitt mål i livet. Min bestemmelse nå nemlig at blive maler. Munch var stort sett selvlært. Han hadde bare litt under et år på kunstskole tidlig i 20-årene. Han og andre fritenkende kunstnere og forfattere dannet en intellektuell krets kalt Kristiania-bohemene. De mente at litteratur og kunst skulle transformere moderne politiske og psykologiske realiteter, og ikke gjenta eldre etablerte tradisjoner. 22 år gammel får Munch et stipend og reiser til Paris i 3 uker, hvor en ny kreativ verden utfolder seg. 1 år senere stiller han ut det han kalte sitt gjennombrudd. Det syke barn, på den årlige høstutstillingen i Kristiania. Noen kritikere oppfattet det som røft og uferdig, noe Munch ofte ble kritisert for. Det syke barn, antatt å være inspirert av døden til hans 14 år gamle søster, Sofie, blir et tilbakevendende tema, som mange av hans andre motiver. Samtidig forelsker han seg i den gifte Millie Tavlov, i de vakre omgivelsene til familiens sommerhytte i Åsgårdstrand. Denne komplekse kjærlighetsaffæren gir ham kunstnerisk inspirasjon og tenner hans lidenskap for skriving. Problematiske forhold til kvinner fortsetter å være et tema gjennom Munchs liv. 25 år gammel organiserer Edvard den første individuelle utstillingen noen gang av en levende kunstner i Kristiania. Det sikrer ham et stipend til et 1-årig opphold i Paris. Mens han der, går faren hans bort. Overveldet av sorg tar hans kunstneriske uttrykk en ny og mer personlig retning. I 1892, 29 år gammel, ble han invitert til å stille ut i Berlins kunstnerforening. Arbeidet hans skapte opprør blant kritikerne, som sa at utstillingen bestod av slurvete, uferdige arbeider uten klar form, struktur eller mening. Men Munch hadde et kommersielt tankesett. I et brev til tante Karen skrev han følgende: «Bedre reklame kan man ikke få.» I Berlin sluttet han seg til en gruppe progressive kunstnere, forskere og forfattere som møttes på en kafé kalt Den svarte grisungen. Der hadde de heftige diskusjoner om livet og kunsten, og et jevnt inntak av alkohol. I løpet av denne perioden malte han noen av sine mest kjente verker, som Vampyr, Pubertet, Madonna og hans mest kjente verk, Skrik. Han begynte også å arbeide med trykkteknikker, noe som gjorde det mulig å eksperimentere enda mer. I 1902 stiller Edvard ut en rekke malerier som han senere kaller Livsfrisen. Her samlet han mye av arbeidet sitt fra 1890-årene, og la etter hvert til nye verk. Dette var, ifølge ham selv, et dikt om livet og døden. I denne perioden blir han mer og mer berømt. Han stiller ut, reiser og sosialiserer i et høyt tempo. Samtidig ender hans 4 år lange kjærlighetsforhold med norske Tulla Larsen med et pistolskudd i hånden. Denne dramatiske hendelsen og presset av suksess påvirker Munch, en overarbeidet og angstpreget kunstner som søkte trøst i en flaske vin. Eller i flammer. En intens uke med drikking i 1908 ender i krise. I en alder av 45 år legger han seg selv inn på Daniel Jacobsons private klinikk i København. På tross av sin fysiske tilstand fortsetter Munch å male, og organiserer til og med utstillinger fra klinikken. Oppholdet varer i 7 måneder. Det en opplevelse som setter dype spor. Og Munch føler seg revitalisert. I 1909 vender han tilbake til Norge og den idylliske kystbyen Kragerø.
De naturskjønne omgivelsene svært inspirerende, på samme måte som hans kjære hjem i Åsgårdstrand. Han retter igjen fokuset mot helse og økt fysiske velvære. Jeg har gått inn i ordenen ikke røre noget. Nikotinfri sigarer, alkoholfri drikke, så du vil treffe meg som en riktig kjedelig onkel. Han spekulerer over universets opprinnelse. Mange av maleriene hans fra denne perioden viser optimisme, med lyse farger og menneskelige motiver i oppløftende situasjoner. Ofte med kystlinjen som bakgrunn. I 1909 deltar han i en nasjonal kunstkonkurranse om å dekorere Universitetet i Oslos aula med monumentale malerier. Dette prestisjetunge prosjektet krevde ny kreativitet og tok mye av tiden hans frem til 1916. I 1914 kjøper Munch Ekely, en stor eiendom i utkanten av Oslo, hvor han bygger nye atelierer. Selv om Munch begynte å trekke seg tilbake, fortsatte han å reise og stille ut rundt i Europa. Han sluttet aldri å eksperimentere. Han dokumenterte til og med symptomene av et sprukket blodkar som skadet øyet hans i 1930. I 1940 ble Norge okkupert av nasjonalsosialistiske Tyskland. Den 19. desember 1943, en uke etter Edvard Munchs 80-årsdag, rystes Oslo havn av en gigantisk eksplosjon. Edvard Munch snubler gjennom vintermørket og gjengir hendelsen i et akvarellmaleri. Han blir forkjølet og kommer seg aldri. 23. januar 1944 sovner han fredfullt inn. Hans siste og største ønske var å gjøre kunsten sin tilgjengelig for folket. I testamentet sitt donerte han derfor alle sine verk til Oslo kommune. I mai 1963, 100 år etter hans fødsel, fikk kunsten hans endelig et nytt hjem. Munch-museet på Tøyen i Oslo. Nesten 50 år senere bygger Oslo kommune et nytt, moderne museum hvor publikum kan oppleve Munchs verk og et rikt samtidskunstprogram, side om side. Endelig er Munchs store visjon realisert, at hans malerier skal vises i sammenheng med hverandre, som en serie om livet.